Leksjon 1, treningsrutine. Hei! Hvordan går treningsrutinen din i disse dager? Det går bra. Jeg har prøvd å holde meg konsekvent. Det er flott å høre. Hvilke treningsøkter fokuserer du på? Jeg har blandet kondisjonstrening med styrketrening. Fin balanse. Det er viktig å holde ting variert. Absolutt. Det holder meg motivert og engasjert. Har du en favorittrening? Jeg liker veldig godt yoga. Det hjelper med fleksibilitet og avslapping. Det høres fantastisk ut. Jeg burde prøve det en gang. Leksjon 2, anbefalinger på MUI. Å, jeg har hørt gode ting om MUI. Ja, det er en flott butikk for minimalistisk design. Hva anbefaler dere at jeg sjekker ut der? Jeg elsker skrivesaker og oppbevaringsløsninger. Det høres nyttig ut. Jeg kunne bruke en eller annen organisasjon i livet mitt. Definitivt. Produktene deres er praktiske og stilige. Jeg skal sørge for å besøke snart. Du vil ikke angre. De har noe for enhver smak. Jeg gleder meg til å utforske samlingen deres. Leksjon 3, finne riktig størrelse. Jeg la merke til at disse buksene er litt trange rundt midjen. Har du vurdert å spørre om de har en større størrelse? Jeg tror jeg burde. Jeg vil være komfortabel når jeg bruker dem. Det er en god idé. Passform er så viktig for klær. Nøyaktig. Jeg skal sjekke med en medarbeider. De skal kunne hjelpe deg med å finne den rette passformen. Jeg setter pris på forslaget ditt. Komfort er nøkkelen. Absolutt. Fortell meg hvordan det går. Jeg vil. Takk for støtten. Leksjon 4, frokostplaner. Det er nyttig. Nevnte de noe om frokost? Ja, de sa at frokosten serveres fra 7 til 10:00 hver dag. Det høres praktisk ut. Tror du vi får tid til å nyte det? Jeg håper det. Jeg elsker å starte dagen med et godt måltid. Samme her. Har du sett frokostmenyen? Jeg kikker på den. De har en rekke alternativer. Perfekt. En solid frokost vil holde oss energiske for dagen. Absolutt. Jeg gleder meg til å prøve pannekakene deres. Høres deilig ut. La oss sørge for å våkne tidlig. Leksjon 5, helkroppstrening. Wow, det høres ut som en helkroppstrening. Ja, det er det virkelig. Men passer den for nybegynnere? Jeg tror det. De tilbyr modifikasjoner for ulike kondisjonsnivåer. Det er betryggende. Jeg vil utfordre meg selv, men ikke overdrive. Nøyaktig. Det er viktig å finne en balanse når du starter opp. Jeg vil gjerne prøve det. Tror du det blir intenst? Det kan være det, men instruktøren vil veilede oss gjennom.
Det får meg til å føle meg bedre. Jeg gleder meg til å bli med i klassen. Jeg også. La oss registrere oss sammen. Leksjon 6. Tilstrekkelig tid. Jeg tenker på 2 uker til prosjektet. Er det nok tid? Ja, det burde være tilstrekkelig for det vi trenger å oppnå. Stor. Er du sikker på at vi kan nå våre mål? Absolutt. Med en solid plan kan vi få det til. Jeg er glad for å høre det. Hva tror du våre første skritt bør være? Vi bør skissere våre oppgaver og sette tidsfrister. Det høres smart ut. Jeg skal sørge for å holde meg organisert. Perfekt. La oss holde hverandre motiverte gjennom hele prosessen. Jeg gleder meg. Leksjon 7. Turplanlegging. Hei, har du begynt å planlegge vår kommende tur? Ja, jeg har sett på bestilling av fly og overnatting. Det er kjempebra. Hvor tenker vi å gå? Jeg vurderer noen forskjellige destinasjoner, men jeg skal begrense det. Jeg gleder meg til å se hva du finner. Har du et budsjett i tankene? Ja, jeg vil holde det rimelig mens jeg fortsatt har det gøy. Smart tenkning. La oss sammenligne alternativer når du har dem klare. Definitivt. Jeg vil at de skal få en best mulig opplevelse. Avtalt. Jeg er så spent på dette eventyret. Leksjon 8. Holde seg innendørs. Vel, la oss holde oss innendørs da hvis været ikke er bra. Avtalt. Jeg har en bok å lese som jeg har tenkt å begynne på. Det høres ut som en perfekt måte å tilbringe dagen på. Det gjør det virkelig. Hva med deg? Har du noen planer? Jeg kan ta igjen noen show jeg har gått glipp av nylig. Det høres fint ut. Det er alltid godt å slappe av og slappe av. Absolutt. Dessuten er det koselig å bo i når det er dårlig vær. Nøyaktig. La oss få mest mulig ut av tiden innendørs sammen. Jeg gleder meg. Leksjon 9. Forstå forskjeller. En gutt er det motsatte av en jente, ikke sant? Ja, og noen ganger tenker folk på det motsatte enn andre. Det er sant. Det er interessant hvordan perspektivene kan variere. Det er det virkelig. Det er viktig å forstå disse forskjellene. Nøyaktig. Det hjelper oss å kommunisere bedre med hverandre. Jeg tror det kan være veldig opplysende å diskutere disse temaene åpent. Absolutt. Det er viktig å respektere ulike synspunkter. Ja, mangfold i tanke beriker samtalene våre. Jeg liker å lære av andres erfaringer og meninger. Leksjon 10. Sommerreiseplaner. Har du lagt noen reiseplaner for denne sommeren? Ja, jeg planlegger å besøke Paris i en uke. Det høres fantastisk ut. Paris er en så vakker by. Jeg gleder meg til å se Eiffeltårnet og utforske museene.
Dette er attraksjoner du må se. Har du en sjekkliste over ting du bør gjøre? Jeg jobber med en. Jeg vil være sikker på at jeg ikke går glipp av noe. Det er en god idé. Gi meg beskjed hvis du trenger noen forslag. Jeg vil. Jeg vil gjerne ha innspill fra deg om de beste stedene å besøke. Jeg er spent på deg. Det kommer til å bli en uforglemmelig tur. Leksjon 11. Produktplassering. Ja, det fanget virkelig oppmerksomheten min under filmen. La du merke til produktplasseringen gjennom hele filmen? Det gjorde jeg. Det føltes litt opplagt til tider, men også smart. Nøyaktig. Det er interessant hvordan merkevarer integreres i historiefortelling. Det kan forbedre opplevelsen hvis det gjøres bra, tror du ikke? Absolutt. Det gjør at innstillingen føles mer realistisk. Jeg er enig. Men noen ganger kan det være distraherende hvis det overdrives. Ekte. Alt handler om å finne den rette balansen. Jeg lurer på hvor mye de betaler for den eksponeringen. Leksjon 12. Få kontakt med venner. Jeg har venner i nærheten som jeg liker å tilbringe tid med. Hva med deg? Føler du det på samme måte? Ja, det gjør jeg. Det er fint å ha et støttesystem rundt. Jeg føler det på samme måte. Det er imidlertid vanskelig å legge planer noen ganger. Det kan være. Livet blir travelt, men det er viktig å holde kontakten. Nøyaktig. Selv en enkel kaffeopphenting kan bety mye. Absolutt. La oss planlegge et samvær med vennene våre snart. Det høres ut som en fantastisk idé. Jeg hjelper til med å organisere det. Stor. Jeg gleder meg. Leksjon 13. Utendørs nytelse. Det høres ut som en flott måte å nyte naturen på. Hvor skal du på eventyret ditt? Jeg tenker på å gå tur i fjellene i nærheten denne helgen. Det høres spennende ut. Jeg elsker å være omgitt av natur. Jeg også. Det er så forfriskende å rømme byen litt. Har du en favorittløype i tankene? Ja, det er en vakker en som fører til en fantastisk foss. Wow, det vil jeg gjerne se. Kan jeg bli med deg? Selvfølgelig. Jo flere, jo bedre. Leksjon 14. Prøve klær. Det høres spennende ut. Har du begynt å lete etter antrekk ennå? Ja, jeg har tenkt å bruke dagen på å prøve forskjellige stiler. Det er en god idé. Leter du etter noe spesifikt? Jeg vil ha noe behagelig, men også stilig til arrangementet. Høres ut som den perfekte kombinasjonen. Har du en farge i tankene? Jeg tenker på å gå med noe lyst for å skille meg ut. Det vil definitivt fange alles oppmerksomhet. Jeg håper det. Jeg elsker å uttrykke meg gjennom mote. Gleder meg til å se hva du velger. Leksjon 15. Unikt økosystem.
Jeg har lest om de unike økosystemene rundt om i verden. Jeg kunne ikke vært mer enig. De er definitivt verdt å utforske. Det er noe fascinerende med biologisk mangfold, er det ikke? Absolutt. Det er utrolig hvordan forskjellige arter eksisterer i harmoni. Jeg har drømt om å besøke noen av disse stedene. Jeg også. Tenk deg oppleve naturen i sin reneste form. Det ville vært utrolig. Hvilke økosystemer er på listen din? Jeg vil gjerne se Amazonas regnskog og Great Barrier Reef. Det er fantastiske valg. La oss planlegge en tur en dag. Leksjon 16. Markedstrender. Hvordan ser markedet ut i disse dager? Noen trender å se på? Netthandelen blomstrer, spesielt i Asia akkurat nå. Det er interessant. Jeg har hørt at netthandel blir mer populært. Ja, folk omfavner bekvemmeligheten det tilbyr. Er det spesifikke produkter som trender i nettsalg? Elektronikk og moteartikler ser ut til å være øverst på listen. Det gir mening. Tror du denne trenden vil fortsette? Definitivt. Etter hvert som teknologien utvikler seg, vil flere handle på nett. Jeg antar at bedrifter må tilpasse seg for å holde tritt med forbrukernes preferanser. Leksjon 17. Hjelpe med japansk. Har du hørt om Steves reise i Japan? Ja. Jeg er glad han fant noen til å hjelpe ham med japansken hans. Det tok ikke lang tid før han følte seg mer komfortabel i sine nye omgivelser. Det er flott. Språk er en så viktig del av å bosette seg. Nøyaktig. Det hjelper ham å få kontakt med lokalbefolkningen og forstå kulturen. Jeg synes det er inspirerende hvordan han omfavner opplevelsen. Definitivt. Å lære et nytt språk åpner mange dører. Jeg beundrer hans vilje til å tilpasse seg og lære. Jeg også. Det krever mot å gå ut av komfortsonen. Leksjon 18. Helgeplaner. Ikke bekymre deg, du har fortsatt tid til å forberede deg til helgen. Jeg håper det. Jeg gleder meg til helgen endelig skal slappe av. Det høres ut som du har noen morsomme planer i tankene. Ja, jeg vil gå på tur og kanskje ha en piknik. Det høres fantastisk ut. Å være utendørs er forfriskende. Absolutt. Det er den perfekte måten å lade opp etter en travel uke. Jeg gleder meg til å bli med deg. Stor. La oss sørge for å pakke noen velsmakende snacks. Jeg tar med favorittsmørbrødene mine. Leksjon 19. Kostholdsendringer. Jeg burde prøve den nye oppskriften du nevnte. Hva med kostholdet ditt? Noen endringer der i det siste? Ja, jeg har fokusert på å spise mer grønnsaker og fullkorn. Det er et smart valg. Det er flott for den generelle helsen. Jeg føler meg mer energisk siden jeg gjorde disse justeringene. Det er fantastisk. Har du funnet noen favorittretter så langt?
Jeg elsker å lage røre med mange fargerike grønnsaker. NAM. Det høres deilig og næringsrikt ut. Jeg skal dele noen oppskrifter med deg. Jeg tror du vil like dem. Leksjon 20. Bedriftssenterets åpningstider. Det er veldig praktisk. Når åpner forretningssenteret? Den åpner klokken 8, noe som er perfekt for tidlig stige som oss. Stor. Jeg må definitivt bruke den til arbeidet mitt. Samme her. Det er viktig å ha tilgang til disse ressursene. Jeg er enig. Det gjør forretningsreise så mye enklere. Har du tenkt å bruke noen spesifikke tjenester der? Jeg må sannsynligvis skrive ut noen dokumenter og sjekke e-postene mine. Perfekt. Å ha disse fasilitetene hjelper virkelig med produktiviteten. Jeg er glad vi har det alternativet tilgjengelig. Leksjon 21. Redusere konflikt. Folk handler ofte med omtanke for å redusere konflikter. Det er sant. Det er en måte å fremme forståelse og harmoni. Noen ganger kan vi forstå hvor disse følelsene kommer fra. Nøyaktig. Empati spiller en stor rolle i å løse problemer. Det er viktig å lytte og kommunisere effektivt. Ja, åpen dialog kan føre til bedre relasjoner. Jeg tror å fremme godhet hjelper i enhver situasjon. Absolutt. La oss praktisere det i hverdagen. Jeg kunne ikke vært mer enig. Leksjon 22. Historiske prøvelser. For eksempel, i brannprøven ble en anklaget mann tvunget til å bære et rødglødende jernstikke. Det er en sjokkerende prøvemetode. Det er ganske brutalt. Det var det virkelig. Slik praksis var ment å bevise uskyld eller skyld. Det er fascinerende hvordan ulike kulturer hadde sine egne rettferdighetsformer. Nøyaktig. Mange av disse metodene virker harde etter dagens standarder. Ekte. Det er viktig å lære av historien for å unngå å gjenta feil. Absolutt. Å forstå fortiden hjelper oss med å forme en bedre fremtid. Jeg vil gjerne utforske mer historisk praksis som dette. Jeg også. Det er spennende å se hvordan samfunn utviklet seg. Leksjon 23. Naturopplevelse. Når fuglene fløy til hverandre, var det et vakkert syn. Det er litt skummelt å se på fordi jeg var redd de kunne kollidere. Jeg vet hva du mener. Naturen kan være både fascinerende og intens. Nøyaktig. Måten de navigerer gjennom luften på er imponerende. Det er utrolig hvordan de kommuniserer og koordinerer bevegelsene sine. Ja. Det viser virkelig skjønnheten i dyreinstinkter. Jeg kunne se dem i timevis. Jeg også. La oss finne et sted hvor vi snart kan observere mer dyreliv. Det høres ut som en perfekt plan. Leksjon 24. Bag-mysteriet. Du vet, jeg kan ikke la være å forestille meg hvor morsomt det hadde vært om noen hadde tatt et bilde av meg med den vesken over ansiktet mitt tidligere i dag. Og jeg kan forestille meg det perfekt.
Du ville sett helt latterlig ut, men på morsom måte, selvfølgelig. Nøyaktig. Jeg mener, hvem går rundt sånn? Det var bare et øyeblikk med ren klossethet fra min side. Det er øyeblikk som de som lager de beste historiene. Kan du tro hvor mange latter vi får av det bildet? Høyere. Vi kunne dele det med venner og ha en god latter sammen. Det er alltid de uventede øyeblikkene som skaper gode minner. Definitivt. Og det får meg til å tenke på hvordan vi noen ganger tar oss selv for seriøst. Absolutt. Litt humor er en god del for å lyse opp dagen. Apropos å lyse opp dagen, hva annet har du drevet med i det siste? Bare prøver å omfavne de øyeblikkene, enten de er dumme eller seriøse. Livet er for kort til å bekymre deg for å se perfekt ut hele tiden. Leksjon 25. Produksjonsved. Har du lagt merke til hvordan den virtuelle verden virkelig har påvirket vår produksjonsindustri? Ja, det er urovekkende å se hvor mange jobber som har forsvunnet på grunn av automatisering og outsourcing. Det er som å se på en katastrofe i sakte film, er det ikke? Hele lokalsamfunn er berørt av dette skiftet. Nøyaktig. Jeg føler at ødeleggelsene går utover bare jobber, det påvirker familier og økonomien som helhet. Og det som er urovekkende er at mange mennesker ikke er klar over disse endringene før det er for sent. Sant, og det får meg til å lure på hva som kan gjøres for å hjelpe de som sliter i disse bransjene. Vi må gå inn for bedre opplæringsprogrammer, slik at folk kan gå over til nye jobber etter hvert som landskapet endrer seg. Det er en god idé. Investering i utdanning og ferdigheter er avgjørende for en mer robust arbeidsstyrke. Absolutt, og det er avgjørende for fremtiden til økonomien vår å tilpasse seg disse teknologiske fremskritt. Leksjon 26. Begivenhetsrike opplevelser. Jeg liker virkelig dette arrangementet, atmosfæren er elektrisk, tror du ikke? Det er det virkelig. Jeg elsker å møte nye mennesker og dele erfaringer. Har du vært med på slike arrangementer før? Ikke helt som denne. Energien her er annerledes, det føles mer intimt og engasjerende. Jeg er enig. Det er noe med samtalene som bare trekker deg inn. Definitivt. Det gir meg lyst til å utforske flere arrangementer som dette i fremtiden. Ja, og muligheten til å lære andre er uvurderlig. Hva har du funnet mest interessant så langt? Jeg tror mangfoldet av ideer som deles er det som gjør det så fengende. Absolutt. Det er utrolig hvordan ulike perspektiver kan vekke nye tanker og kreativitet. Jeg gleder meg til å se hva annet som utspiller seg utover kvelden. Leksjon 27. Språklæringsbarrierer. Jeg har tenkt mye på min språklæringsreise i det siste. Det er interessant. Hva slags barrierer har du møtt på veien? Vel, jeg har brukt språkopplæringsapper og øvd på grunnleggende samtaler, men noen ganger føler jeg meg fast. Jeg vet hvordan det føles. Det kan være frustrerende når fremgangen virker sakte. Nøyaktig. Det er dager når jeg lurer på om jeg virkelig forbedrer meg eller bare går i sirkler. Men hver bit av øvelsen teller, ikke sant? Selv de små samtaleøyeblikkene hjelper.
Ekte? Jeg må bare fortsette å minne meg selv på at konsistens er nøkkelen i språklæring. Absolutt. Og ikke glem å feire suksessene dine, uansett hvor små de virker. Det er et flott poeng. Jeg vil prøve å fokusere mer på fremgangen min i stedet for tilbakeslagene mine. Leksjon 28. Matlaging avslapping. Du vet, matlaging har blitt en av mine favorittmåter å slappe av etter en lang dag. Virkelig? Jeg synes det er avslappende også. Det er noe terapeutisk med å hakke grønnsaker og røre sauser. Nøyaktig. Det lar meg koble fra dagens kaos og bare fokusere på maten. Hva liker du best å lage mat? Jeg elsker å eksperimentere med nye oppskrifter. Det føles som et mini-eventyr på kjøkkenet. Det høres spennende ut. Jeg holder meg vanligvis til komfortmat, men jeg er åpen for å prøve nye ting. Du bør definitivt gi den sjanse. Det kan være så givende å lage noe deilig. Jeg er enig. Kanskje vi kunne ha en matkveld en gang? Det ville vært fantastisk. Vi kunne dele favorittoppskriftene våre og lære av hverandre. Leksjon 29. The Fidgeting Stranger. Jeg la merke til noen som hadde på seg en mørk hettegenser tidligere, og de fortsatte å fikle med vesken sin. Det høres spennende ut. Det er morsomt hvordan kroppsspråk kan fortelle så mye om en person. Høyre? Det fikk meg til å lure på hva som gikk gjennom hodet deres i det øyeblikket. Nøyaktig. Fikling kan være et tegn på nervøsitet eller spenning, avhengig av situasjonen. Jeg antar at alt handler om kontekst. Noen ganger er folk bare fortapt i tankene sine. Ekte. Det er fascinerende å observere disse små detaljene i hverdagen vår. Og det minner oss på å være mer bevisste på hvordan vi uttrykker oss selv ubevisst. Ja, og det oppmuntrer til empati overfor andre, og forstå at de kanskje går gjennom noe. Absolutt. Litt vennlighet kan gjøre en lang vei for å få noen til å føle seg mer komfortable. Leksjon 30. Å sette ting tilbake. Jeg har tenkt på måter å organisere livet mitt bedre, spesielt hjemme. Det er en god idé. Å implementere et daglig system for å sette ting tilbake der de hører hjemme kan hjelpe mye. Ja. Det høres enkelt ut, men det kan virkelig gjøre en stor forskjell når det gjelder å redusere rot. Definitivt. I tillegg sparer det tid når alt har sin anviste plass. Nøyaktig. Jeg synes ofte at jeg kaster bort tid på å lete etter ting jeg har forlagt. Samme her. Litt rutine kan virkelig effektivisere våre daglige oppgaver. Jeg er spent på å prøve dette ut og se hvordan det endrer hverdagen min. Jeg også. Det handler om å skape vaner som holder seg, ikke sant? Absolutt. La oss holde hverandre ansvarlige for våre organiseringsmål.